Han var murer og skytebas. Han la stein på stein og sendte det forunderlige ropet sitt utover landet. Han gjorde store salver, og berget revnet. Til steinene snakket han, fordi de hadde ansikter. Godsnakket, bante og truet. Så løftet han sleggen og slo der han skulle. I 53 begynte kreften å gnage i tarmene, men 20 år senere danset ennå kampesteinene for spettene hans. Nå er han borte, men drønnet fra den siste storsalven ruller ennå mellom fjellene, og murene han bygde er gode lys i denne verden.